A. Hallo, velkommen tilbake til Einars julekalender. Jeg er her borte ved Antonia, for forrige episode, forrige uke, så lovet jeg å ta en titt på noe hun hadde bygd, og så glemte jeg det helt. Og her er det jeg snakket om. Nå kan det hende at noen av dere har sett videoen hennes hvor hun bygger den også, men hun har laget en diger creeper. Mest fordi hun stadig vekk har problemer med at creepere eksploderer der de ikke skal gjøre, som hun sa. Så der er den. Og forresten en annen ting, ja, her nede er basen hennes, men dit skal vi ikke i dag. Man kan legge merke til at jeg svømmer mye bedre nå enn jeg har gjort før. Det er fordi jeg endelig har fått Depth Strider. Depth Strider? Så det er fint. Jeg var en tur i The End og enchantet litt ting og reparerte litt ting før i dag. Men nå skal vi åpne luke, så da ses vi borte ved veldedighetssentralen. Apropos creepers. Det sto en der sånn. Og så sto det en her, jagge meg. Sånn. Da er de håndtert. Da er det bare å komme seg ut. Her hvor det er uvær. Og inn på VS. Veldedighetssentralen. Populært kalt NAV. Og forresten, det har kommet opp... hæ? Arg? What? Jeg skulle til å si, her har det kommet opp nye kister for de nye folka som har kommet på serveren de siste ukene, men jeg vet ikke hva som foregår. De kistene var ikke der i går. Ok. Ops, leses først. Denne luken er tydeligvis laget av Kristianer. Hei, Einar. Så folka på serveren her, altså. Så for å fortsette fra hei Einar, frem til nå har du blitt sendt rundt omkring på serveren og tvunget til å slave for alle andre. Vel, i dag skal du få gjøre noe for deg selv. Du har jo denne to-do-lista di som det til stadighet dukker opp nye punkter på. Det må vi gjøre noe med. Uff da. Så, prank noen. Ah, i kistene har jeg samlet noen godis som kan brukes. Du kan selvfølgelig samle ditt eget godis også, og du kan bruke så mye du vil av det du finner her. Merry pranking. Ok. Skal vi se på gåte for morgendagens luke først. Batman, Iron Man, Asterix og Obelix har alle en ting til felles. Hva er det? Alle helter har en nemesis. Aha! Og som alle nemesiser, en nemesis betyr fiende som man alltid kommer ut for. Og som alle nemesiser har de som oftest en hemmelig base, som oftest skjult på et helt vanlig sted. Hvem er din nemesis, Einar, og hvor holder han til? Så et hint. Hvem er min nemesis? Vel, i det siste så er det jo, viser seg at det er Ueland som er min nemesis. Tenk UHC. Per! Alle trenger en plass å sove, selv din nemesis. Ok. Ja. Jeg tror det kan være Per. UHC, ja. Vi får nå i hvert fall først finne noen å pranke, og så får vi se om det er til Per vi skal. Så la oss se hva vi har fått av materialer her, da. En hel haug med blomster. Masse rødsteingreier og masse egg. Ups. Enda flere egg. Masse mushroom blocks. Vete, sugar canes, bøtter, vines. Obsidian. Oi, se her er det noen som har samlet inn masse obsidian. Ikke like mye som jeg har, men ja. Og mer rødsteingreier og noe TNT. Ok, TNT er ikke lov å bruke i pranks, med mindre man finner en ikke-destruktiv måte å bruke det på. Ah, her er de kistene som jeg snakket om forresten. De har blitt flyttet opp på veggene her sånn.
Ok. Ja, da må jeg finne igjen offerlista mi, og så finne ut hvem som er next in line, hvem som står for tur. Så, da kutter jeg her, og så kommer jeg straks tilbake. Jeg fant ut at det beste stedet å sjekke lista mi er på den gamle serveren. Den har jeg liggende som en singleplayer-verden. Den kan lastes ned på slaskcraft.net. Og her er den, i kjelleren på huset mitt i Spån. Kage har blitt planket. Attila har blitt planket. Uland står for tur. Uland, som da også viser seg å være han som har planket meg med kyllinger og egg og, eller høner var det noe som påpekte. Det heter selvfølgelig høner når det er fullvoksne kyllinger. Så Uland skal prankes. Da må jeg bare finne ut hvordan jeg skal pranke ham, og så håper jeg til jeg blir ferdig fort. Da er jeg ute av tenkeboksen igjen, i det gryr av dag her. Jeg får ikke bruk for noen ting i de kistene der. Jeg må derimot opp til toppen min for å hente litt ressurser. Så håper jeg at jeg har nok. Så stikker vi bort til Uland, og så avslører jeg hva planen min er. Jeg er fryktelig nysgjerrig på hva som er inni der, altså. Det er et eller annet som stikker opp gjennom der. Hva er det han Uland holder på med? Vel, nå er jeg her på motorveien, autobahn, som går over basen hans. Og jeg har lagt merke til en ting. Skogen har han rydda vekk her sånn. Og så har han liksom innhentet litt land ved å rydde vekk skogen. Men tenk om skogen tok tilbake. Tenk om skogen vokste frem igjen. Og tok hevn, liksom. Vent, jeg har masse bone meal. Det ville vært veldig trist. Nå vil vi se. Så vi skal dekke eiendommen hans i skogen. For skogen har slått tilbake. Da begynner jeg med dark oak. Og så skal jeg plante litt mer vanlig oak innimellom, der det passer. Hehehe. Ah, yes. Så da skal jeg holde på med det en stund. Så får vi se hvordan det blir til slutt. Det begynner å komme seg. Akkurat herfra så ser man det kanskje ikke, men nå begynner det virkelig å bli en skog her. Skal vi ha noen av disse små innimellom, og så skal vi ha et stort tre oppå brua her. Skal vi se. Det her, oi, au, au, au. Ok, det ble et veldig rart tre, men det funker. Landsbyboerne er i hvert fall veldig imponert. Sånn. Vi begynner å gå tom for disse store her nå, så... Oi. Kommer ikke forbi. Sånn. Vi må ha noen her oppe også. Scratch driver og joiner og parter hele tiden, fordi han har fått nytt skjermkort, og det er et eller annet som ikke funker ordentlig. Sånn kan det gå. Ok, jeg har fortsatt mer bein. Der ja. Her vet du, her ser man. Der hvor den sauen er, der er det plass til flere. Ok, jeg har bare nok til ett stort tre nå. Får vi løpe ned her. Den sauen, den sto... Sto den ikke her? Der ja. Det er en del av det nye området hans. Jeg kommer til å trenge enda flere Dark Oak Saplings. Og jeg har en mistanke om at Uland selv kanskje har noen. Da skal jeg... Nei, ikke jord. Her sånn. What?
Er den bøggen tilbake nå? Ja, det kan du si. Se, der er det bare Birch. Okay. Aha! Joink! Jeg låner de. Og der er det flere. Perfekt. Haha. Oi, oh, ja. Døra var åpen, den. Seeds trenger jeg ikke. Hva annet er det jeg ikke trenger på hotbar? Jeg trenger ikke mat akkurat nå. Sånn. Sånn. Da vil jeg først tilbake opp. Sånn. Nei, det er sånn. Her sånn. Her kan vi med fordel ha opp et tre til. Der. Også litt flere vanlige oak. Skal Uland bli så glad for å ha fått tilbake skogen på eiendommen sin? Det er det som skjer når du tuller med naturen. Ups, naturen tar igjen. Opp, der igjen. Her trenger vi en eik til. Hvis den vil vokse, da. Der, ja. Endelig. Du får som regel en eik hvis du bare står lenge nok. Sånn. Nå begynner det å bli vanskelig å bevege seg her. Det er akkurat det jeg er ute etter. Her oppe. Der. Der. Nå må jeg faktisk begynne å passe meg for å gå tom for bone meal. Det går det alltid an å skaffe mer av også. Der, ja. Strålende, strålende. Her bortover mangler det noe. Der. Ok, da føler jeg at jeg er ferdig her borte. Så får vi, hvis jeg kommer meg ut igjen, der, ja. Bort til det store området som jeg så. Dumme meg. Har jo fullstendig glemt hvor Per faktisk har sitt vanlige hus. Greia er at jeg er jo aldri den veien omtrent. Og han bygde det ganske tidlig, så har han egentlig ikke gjort noe med det borte, tror jeg. Men han bor inne i fjellet her. Så det er dit jeg skal. Upp, upp. Hvis jeg kommer ut igjen herfra, så. Der, ja. Takk. Vi skal opp her, og så heldigvis så slutter det å regne når vi kommer hit. Her, vet du. Per Einars nemesis. Åh. Jeg synes jeg kunne ha... What? Nå, der er den. Aha! Ja. Jeg synes han skulle ha fjernet senga i gruven, slik at jeg enklere kunne komme på at det var hit jeg skulle. Oi! Den creeper hos deg, Per. Hvor ble det han? Sånn. Ok, hvor er senga hans? Er neste spørsmål. Der er senga og en knapp. Aha! Et hemmelig rom. Ok, går den å lukke? Der er en knapp for å lukke, ja. Hehe. Han har et hemmelig rom her, han. Fancy. Og her er Lukas igjen, så den skal vi åpne i morgen. Da ses vi. Ha det bra.